Hallaisen igjen. Jeg holdt på å innspille løsningsforslag til ENP-eksamen sett vår 2013. Vi har kommet til oppgave 6 på del 1. Her er det to geometriske figurer, en halvsirkel og en trekant. Denne her er likebeint, som betyr at den og den er like lange. Og så får vi verdiene. Og så er spørsmål A, hvilken av disse her to har størst areal? Og oppgave B, hvilken har størst omkrets? Ja, og jeg har tegnet over dette her til mitt ark. Laget to små hjelpefigurer, det kan være veldig lurt, godt tips. Og med verdiene, sant? Dette her er verdiene oppgitt i oppgaveteksten. Sant? A, B, C. For A, B var oppgitt til å være 3 meter, eller snakker vi om centimeter? Nei, det var meter. Og så er oppgave A, hvilken har størst areal? Er det dette arealet her, eller er det arealet av trekanten? Og da er det på del 1, og det er faktisk forventet at du kan noen formler her. Formelen for arealet av en sirkel er pi gang arealen, men dette er jo en halv sirkel, så da deler jeg på 2. Så her får vi pi gange 1 gange 1. Delt på 2, som betyr at svaret er 3,14 delt på 2. Og dette her trenger vi ikke regne ut eksakt, fordi vi kan vurdere hva som er størst når vi har regnet ut denne her, areal av trekanten, som er bare lengde gange bredde eller lengde gange høyde. Altså 3 gange 1 delt på 2, som er 3 delt på 2. Og da ser vi jo, sant, at dette arealet her er det største. Så da må vi ha en oppfølgingssetning at arealet av halvsirkelen er det største. Oppgave B, da skal vi regne ut omkretsen. Og igjen, her er det forventet at noen sånn enkle formler, det kan vi. Omkretsen av en sirkel, det er diameteren gange med pi. Og diameteren her er jo 1 pluss 1, altså 2. 2 ganger pi delt på 2. Omkretsen av den halvsirkelen er ikke 2, men den er der, var det riktig. Den er pi, 3,14. Omkretsen av trekanten, det er litt mer komplisert, for da må vi i gang med Pythagoras. Vi må finne den. Når vi finner den, så vet vi at den er identisk, for dette er likesidede trekanter. Og det er vel noe jeg har sagt en liten gang før, at hvis man får oppgaver med trekanter, så er det nesten 100% sikkert at da vil du måtte bruke Pythagoras for å komme frem til løsningen på en av oppgavene. Og det er tilfellet her. Her har jeg bare tegnet en ny hjelpefigur. Dette er halvparten av, altså det er jo da, den ene biten. Og målet er å finne ytterkanten, slik at vi kan se, sant, hvor langt er det rundt hele trekanten. Pythagoras er som følger katet i annen pluss katet i annen er lik x i annen. X i annen er lik katet i annen, 1 gange 1. Pluss 1,5 ganger 1,5. Så x i a'en er lik 1 pluss, de som ikke husker det i hodet, får ta en sånn mellomregning. Men det blir altså 2,25. Som betyr at x er lik, eller x i a'en er lik 3,25. Og så må vi ta kvadratrot. Og dette er jo ikke et regnestykke som det er forventet at vi skal kunne klare i hodet. Men når vi har den, så kan vi se at omkretsen av trekanten er 3 pluss roten av 3,25 ganger med 2. Sånn for det jo. Denne her og den. Og nå ser jeg at jeg har glemt noe på denne, og det er selvfølgelig at det er ikke bare halvsirkelen som gjelder her på omkretsen der, så må vi også ha med den tvers over. Så det er pi pluss 2, sant, pluss diameteren tilbake igjen. Nå skulle vi hatt pluss 2 hele veien her. Pluss 2. 3,414 pluss 2. Så det vi skal nå vurdere er om dette her blir større enn det, og det kan vel et ganske utrenet øye se at ja, det blir det. Arealet av trekanten er størst. 3 og pi er omtrent likt, og dette her blir mer enn 2.
Så vi kan herved konkludere med at arealet av, nei, omkretsen av trekanten er det største. Igjen, sant? En sirkel hvor du forklarer tankegangen din. Det er ikke sant, tiltenkt at du skal kunne klare i hodet å finne ut av kvadratroten av 3,25. Men vi vet jo at kvadratroten av 4 er 2. Ja, konklusjonen, kortfattet, det er mer enn omkretsen av halvsirkelen. Og brutt for denne oppgaven.